Noen elsker å kjøre bil, mens andre liker best å sitte på. I dag skal vi møte snowboarder Helene Olafsen, som er helt rå i bakken, men som helst sitter i passasjersetet når hun er på bil. Helene, velkommen hit. Takk. Du har fortalt meg at du liker bedre å sitte på enn å kjøre selv. Hvorfor det? Det er vel fordi at altså jeg elsker å være på roadtrip, og jeg liker å kjøre selv også, men jeg synes det er koselig å være den som styrer musikken og har litt mat og gjør det hyggelig da. Vi kjenner deg som en utrolig god snowboarder. Hva er høydepunktet i din karriere? Jeg pleier å tenke på VM i 2013 som på en måte det ultimate høydepunktet, for da hadde jeg vært gjennom mye skader. Jeg fikk en bronsemedalje, men det var som gull altså, og det er kanskje det beste sånn konkurranseminnet mitt. Men så ga du deg? Hvorfor det? Det er rett og slett fordi jeg har hatt for mye skader. Men du har hatt noen smeller mye i bakken, men du har hatt en smell på vei nå. Du har vært med en bilulykke. Ja, jeg var på vei til testing på Olympiatoppen, husker jeg. Hadde litt dårlig tid som vanlig. Plutselig så hadde det stopp foran. Jeg rakk akkurat å bremse opp, men det gjorde ikke den bak. Så da kom det en i rumpa på meg, og så ble dyttet inn i bilen foran. Kanskje han hadde dårlig dekk? Han hadde mest sannsynlig en gammel bil. Det som loven sier da, er at man kan ha en mønsterdybde på 1,6 mm, men det er lite. For lite mener mange. Og jeg tenkte at du skulle få lov til å teste ut det i dag. Ok, spennende. Ok, da skal vi kjøre gjennom en sving. Vi skal komme inn i 70 km i timen. Det er vått i den svingen, og vi har helt nye sommerdekk på bilen. Så skal vi se hvordan det går. Ja, det er ganske fint det. Ja. Skle bitte litt. Skle litt. Du holdt deg i sporet ditt. Ok. Da skal vi kjøre den samme svingen i samme hastighet som i stad, med lovlige sommerdekk, men de har en mønsterdybde på det minste tillatte målet på 1,6 mm. Ok, ja. Det gikk av banen, gitt. Hadde ikke litt sjans engang til å stoppe oss. Tenk deg hvis dette hadde vært på veien. Det skulle ikke vært lov. Vi kom oss helskinnet tilbake, men det var bare så vidt. Det var det. Det var flaks at det var på bane og ikke på vei. Er du overrasket over hvor stor forskjell det var? Veldig. Jeg trodde at det var litt forskjell, men så stor forskjell, det hadde jeg ikke trodd, nei. De nye dekkene, de hadde ca. 80 mm mønsterdybde. De brukte, de hadde ca. 1,6, faktisk litt mer, så de er lovlig i Norge. Hva tenker du om det? Det skjønner jeg egentlig ikke, fordi så stor forskjell, det er ikke, altså det der hadde, jeg hadde vært død hvis jeg hadde kjørt på de. Hvilket si nummer er?